Venstre. Nei, så flink. I tua. Har du vært på sledetur? Fy, flink jente. Tua, kom da. Kom. Tua, kom da. Kom da. Oi, så fin jente. Her kommer Guro og Perle, langt i det fjerne. Skredfare. Hei, Pelle! Hei! Har du sett noe fugl? Kjem det ei som er varm og svett, tenker jeg. Her kommer hjertet mitt. Ja. Det er varmt. Velkommen til oasen. Hei. Ja, han Frank, han ville bare tulle på slutten. Så vi prøvde med Dolly. Det gikk en liten stund. Så da måtte vi gå over til en gammel far. Ja, en gaus er flink gutt. Flinke gutt. Ferdig tillaget bålgrop. Med rypebæsj oppi. Hei, hva tror du om det, Tua? Hva sa Guro? Det skal bli godt. Hører du krokka, Pelle? Retning Molde, bakom der. Så blir det Åndalsnes bakom der. Der er også fint det. Såg du rypetua?
Såg du rypa? Ja, det tror jeg gjorde. Jeg tror begynte å høre han fløy, og så... Det var varmt, dere. Og godt å få legge seg ned på snøen. Det var mor og datter. Og bror til venstre, så har du en Spike, Gaus. Så har du brødrene Storm og Kuling. Stresser du, Pelle? Stresser du? Ja. Da har vi kommet oss til fjells. Her skal vi nyte sola. Grille oss til pølse og slappe av. Det er vel ikke ofte vi har sol på disse trakter. Mest regn og kuling og snø. Og så da får vi bare nyte. Hei, Tua. Har det vært å sjekke om det var noe rype her? Lukta det mat? Han har det godt nå. Vatten Gaus skal anføre på foran da. Ja, han er så lett kjørt, vet du. Du har det fint nå, Pelle. Hvilke spor er det som går der? Det var noen sånne dyrespor over bussen her, ikke visst det var. Det er lett noe her. Det er så søy. Når Perle tok siste stam, så... Sekunderte litt. Nå stod jeg helt nære, så jeg vet ikke. Takk for oss fra Fjellheimen. Nå skal vi ete pøls og kose oss og drikke kaffe. Pelle, nå må høre etter. Hasta la vista fra Ørskogfjellet, Møre og Romsdal.